Åh, revyen er jo høydepunktet under hele uken. Det er jo den som for meg i hvert fall definerer selve uken. Nei, det må være den enorme fellesskapsfølelsen som man får ved å være sammen med studenter. Ja, det gøy med uken er stemningen på skolen. Det er venner som du får på vei til uken. Neste med uken er selvfølgelig menneskene og engasjementet den mellom for å skape noe sammen. Fra start og helt til slutt. Det kommer liksom inn i en egen lykkerus som du ikke får noe annet sted. Altså. Jeg har blitt kjent med sykt mye nye mennesker som jeg aldri har kommet til å bli kjent med musikken. Veldig mange nye gode venner og veldig mye erfaring. Jeg vokste utrolig masse på uken, lærte masse nye sider ved meg selv. Som gruppeleder så fikk jeg muligheten til å lære og utvikle meg i relativt trygge omgivelser. Opplevelser som jeg aldri hadde fått hvis jeg ikke hadde vært med uken. Med så tidlig som mulig, sånn at du får med deg hele veien til uken, for det er egentlig den som nesten er det kjekkeste. Hvis det er ett verv man skal ha i NHS, så er det da gruppeleder uken. Du får enorme utfordringer som du ikke får noe annet sted. Du kan lære å gjøre ting du aldri vil få mulighet til ellers. Det er virkelig mulighetens land dette her. Du må være med å skape noe helt unikt. Det er engasjement. Å få mange nye venner. Opplevelse. Fest og moro. Fantastisk fest. Minnerik. Engasjement. Campuskonsertene. Funksjonærene. Nevnte jeg revyen.